Du spiser nachos med gutta, jeg tar med damene på margarita, så skal jeg lære meg det her, altså jeg lover det. Hør da, du snakker med gutta, jeg snakker med damene. Er det greit? Ok. Nei. Hei. Ok. Hvordan føler du, du puster tungt, men hvor kan jeg lære det her? Jeg liksom, du vet, jeg knekker snart. Hvor kan jeg lære det her? På Salsa Kompanie. Klokken. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fra 5 til 10. Ja, og det er åpent for alle aldersgrupper også. Alt. Mandag til torsdag fra 5 til 9, og det er på Torgata. Nei. Jo, Torgata. Torgata Bad. Er det noen som har lyst til å dra dit og lære? Ja! Kan de som er der få en sånn kode på at de får sånn 20-30% rabatt eller noe? Det er bare utlendinger. Ja, dere får det sikkert. Nei, dommere, hvem skal vi starte med? Vi kan starte.